tur til det. At det løgner og annerledes året i ferd med å arbeide ut. Og heldigvis vil noen si. Et nytt år ligger framfor oss med blanke ark og fargestifter til. Og ønsket mitt at vi skal fylle det med lys, entusiasme og glede. Men vi kan ikke forlate året som har gått uten å få lov å si tusen, tusen takk til hver og en av dere for den fantastiske jobben som er gjort, som gjør at vi sammen har kommet oss igjennom dette løgne året. La oss bruke alle de gode ideene, alle de entusiastiske nye måtene å jobbe i lag på, og ikke minst fokuset som har vært på å hjelpe hverandre, å holde sammen, samtidig som vi holder avstand, og ikke bryr oss om hverandre. Det å være ensom er ikke det samme som å være alene, og det å være alene er ikke det samme som å være ensom. Det tror jeg mange av oss har lært mye om dette året. La oss bruke det videre, sånn at flere får det godt. Det gjenstår det en ting for meg å si. Godt nytt år, alle sammen!